Hei, velkommen til et tips I forkant av V75-løpene som kommer fra Bergen. Lørdag kveld 20.00, det V75-1 I gang med gode betingelser for spillerne, Vemund. Ja, det gulljackpot denne lørdagen, og det klart noe vi tar med oss. Vi har noen veldig store favoritter I omgangen, men jeg synes det ser litt mer åpent ut enn det spillerne har gjort det til akkurat nå, så det kan fint bli en ganske god utbetaling på denne runden her. Spennende. Vi går I gang og kikker på den første avdelingen, hvor vi skal igjen se Ramstad-baller I banen. Den har vi ikke sett på en god stund nå. Tror du at testen kan hente 20 meter på stå stille? Ja, det tror jeg absolutt Ramstad-baller kan gjøre. Han henter jo 20 meter med en gang, om Adrian Solberg-Akselsen ønsker det. Han lynrask, husker han vant denne supersprinten på Solvalla I fjor. Nå sikter det enda høyere. Elitkampen, det målet til Ramstad-baller I år. Han står med masse poeng på konto som det kreves da for å komme med I elitkampen og bytter ut en null her uansett Ramstad-baller så de har nok veldig godt forberedt dette løpet han har burde ha en toppsjans til å vinne men han går kanskje sin absolutt beste løp I Sverige litt bedre med pisk mitt inntrykk av Ramstad-baller men han så god og så rask at klaffer det litt med løpsopplegget så har han en bra mulighet til å vinne så det en klar utgangshest for meg og kanskje en alternativ alenestrek direkte igjen stå stille det får bli hesten først og fremst imot en Il Salvador står litt feil inne I løpet, men han bra Il Salvador, så han kan sikkert også vinne ny Kolbukers hvis det bra form på Momarken sist. Så det de tre jeg ser først og fremst imot hvis man garderer Ramstad-baller, men jeg synes den spillbar nå på rundt 40% fredag ettermiddag. Jeg gleder I hvert fall til å se hesten til Oppheim og Co. ute I en Ramstad-baller I V75-1. Og så det en hederskar som skal æres I V75-2. Ove Vassbergs sitt æresløp. Sølvdivisjonen vi inne I da, og par av de hestene de møtte hverandre I Rex Rodneys æresløp på Forus I begynnelsen av mars, og da var en av de vinnere, og den andre var god tredje. Ja, det helt riktig. Kong Dudalen var det som vant løpet da, vi kan jo se litt på det her. Kong Dudalen gjorde en strålende innsats, rett og slett I Rex Rodneys æresløp. Vi ser Times Square kommer fint ute I banen her for Paul Buer, og han avslutter også veldig bra, men det var Kong Dudalm som gikk seieren ut denne gangen. Nå det veldig anspilt mellom disse to hestene. Interessant med Times Square I innesporet. Han kan åpne bedre enn mange tror, og jeg tror Paul Buer har en ganske god feeling på at han klarer å holde ut de øvrige, for det ikke de aller, aller raskeste hestene som står I første rekke her, og da vil jeg gi Times Square favorittskapet. Det I hvert fall min første hest I løpet akkurat med tanke på at jeg tror han holder opp teten, og da tror jeg ikke Kong Dudalm slår han utvendig. Men jeg ser frem til et severdig oppgjør, og håper at det blir tempo på løpet, og at den beste hesten til slutt står igjen som vinner, og det skiller ikke mye på 1 og 4. Jeg ser vel egentlig ikke at noen andre skal klare å slå noen av disse. Jeg tror de et hakk og et hode høyere enn de øvrige. Ok, vi går til løpet etterpå, og da skal vi kikke på Ada Øko, som fenomenal på ny banerekord I det siste. Knapp foran Lomesilje, et løp som ble vunnet av Stå Stille, som aktuell I V75-1. Ja, det var Stå Stille som vant det løpet. Vi kan se hva Ada Øko leverte, da, for det var en råsterk innsats. Hun hadde spor 11, litt klabb og babb ble det I den første svingen. Veldig rask langside gikk Ada Øko fram mot Stå Stille, som holder ganske enkelt unna. Så ser vi Ada Øko tar akkurat Lomesilja på streken. Lomesilja som fikk et helt perfekt løp I ryggen på Stå Stille I det løpet. Nå Ada Øko fredag ettermiddag en 77%, og det klart det mye. Hun ikke av de raskeste på volte, men har jo bra egenskaper når hun først har kommet I gang. Ada Øko, Kjetil Jøsland, han kjører igjen som han har gjort I disse to V75-løpene hun har startet så langt I år. Lomesilja, bra mulighet på å holde opp teten direkte. Fire øyegastgjerne har egentlig et veldig bra løp på papiret. En som ikke har bra løp på papiret neste favoritten Makita. Hun står akkurat over på 40 meter tillegg, men hun den desidert raskeste hoppa I løpet, og kanskje en av de raskeste I hele Norge når det gjelder kaldblods på en liten kortspid. Så med løpesnor, Magnus får sikkert en god start fra sitt tillegg, så trenger det ikke ha så mye å si at hun står på 40 meter tillegg, og blir hun litt dratt fremover ned den siste langsida rundt den siste svingen, så kommer hun til å levere et veldig bra oppløp. Hun gikk bra etter pause sist, så det første dekkhesten for min del, sammen med kanskje nummer 4 Øygastjerna, som sagt har et ganske fint løp.
Ja, men du har blitt imponert av fireårshoppet Ada Øko så langt. Ja, mektig imponert av Ada Øko. Hun fantastisk god, rett og slett. Og det blir spennende å følge hennes utvikling nå gjennom sesongen. Og tiden sist, den var jo intet annet enn strålende, rett og slett. 23-8. Ny banerekord for fireårshoppet til Øksnevann, som de Østlands kjører. V75-4 skal vi kikke på nå. Favoritt I løpet ser ut til å bli ganske solid også spilt. Proper Energy, som har fått å løpe kroppen, da, og hvor godt likte du innsatsen I årstebyen? Han gikk bra. Det var vel helt greit. Han ble ikke med på det speedoppgjøret til slutt, rett og slett. Fikk et løp utvendig. Vi hørte at Paul Bue var veldig positiv på Proper Energy foran det løpet, og derfor hadde også jeg god tro på han, men det ble ganske tung tur frem, og så ble det et speedoppgjør til slutt som ikke Proper Energy klarte å henge med på, men nå har han et perfekt V75-løp på papiret. Han kan ikke få et billigere løp Proper Energy. Se litt opp for nummer 1 Club Lang. Den synes jeg har gått veldig bra på slutten, og Sigbjørn Kolnes har ordentlig fått form på sine stallhester om dagen, så den kan helt klart lede hele veien for Magnus Stein Gunnarsen. 2 Positano. Det et uskrevent blad for oss I Norge, men hesten har gjort det helt ok I Sverige på slutten. Men helt klart Club Lang først imot Proper Energy, og det kan være et mulig lås for min del I løpet, med tanke på at 13 Eminent Slide synes jeg var så var svak sist. Hun burde jo absolutt ha vunnet det løpet der, men med rygg så kan hun speede fort. Går man enda lenger, se litt på nummer 7, Laika Mac. Der det superform. Mm. Ja. Spennende. Får vi se da hvordan det går med Proper Energy og de andre. Nils A. Scholls minneløp det for 4-5-åring kalvblåshester I det som V75-5. Og her det Kvikksølv, Nesjotyr som mest betrodd. Keise Seko som et tredje-fjerde valg. Hva tenker du om løpet her? Ja, det ble et veldig spennende løp, for dette hester på vei opp og frem, og jeg liker utviklingen på Djøsland sin fireåring, Kvikksølv. Jeg synes han har vært utrolig flott å se på de siste to innsatsene. Han var helt rå på Forus sist. Da kjørte Djøsland akkurat slik han burde. Det stro opp tempo og gjorde det vanskelig for de andre å komme inn I matchen I siste runden her, og vinner jo helt enkelt. Til slutt så var masse krefter svart på Kvikksølv, som en veldig bra utvikling. Fremme på strek står 3 Nesjotyr, som var litt tung I kroppen riktig nok sist, men ble toer og står jo 20 meter foran da. Kvikksølv og Mimle Øko, som han var ute mot sist. Så han har forutsetningene denne gangen. Nesjotyr, Lynemax Skåne, spennende hest som står hos Ove Vassberg, for at et løp for Geir Flåten så langt I år, men den viste jo ganske fine ting I fjorårets sesong, tidlig I hvert fall Lynemax Skåne, og så samme om Leopold, som nå står hos som Johan Kringland Eriksen har. Det jo også en fin fireåring, så det kan komme noe fra strek I dette løpet, og så vil jeg også se litt opp for nummer 8 Ramstad-stjern. Andreas Håpheim har også med seg denne hesten til løpet som har fått noen løp I kroppen så langt I år, så den kan jo også komme. De fra 40 meter, det blir vanskelig for de å hente inn tillegg, men vi vet jo at nummer 9 Kaisi Seko en ordentlig vinnerhest, og han har også fått noen løp I kroppen nå, så formen burde jo være I anmarsj der. Ja, form også på Kålstrin som har 3 strake. Ja, Kålstrin har kjempeform på han, men det blir vanskelig fra 40 meter. Tillegg mange å runde og en del med ambisjoner, vil jeg også tro det I dette løpet. Men ikke så mange runder, for det bare Elveste med I feltet der. Ja, det jo det der, men litt greie her tror jeg at det mange som kommer til å kjøre I andre spor. Ja. Mange som har ambisjoner, som sagt, og at det da blir langt frem for de som står 40 meter bak, med tanke på at det en del hester som tror de har muligheten, og kusker, som tror de har muligheten til å vinne løpet, og da blir det ofte sånn. Men da burde du kjøre på innersporet. Ja, kanskje du burde det. Det kommer jo helt an på om man ser noe lurt der fremme, da, at det sitter noen hester I andre spor som man føler ikke gode nok til å sitte der, og da kan det hende at man må ta en sjans, stikke innvendig og håpe på at det løser seg derfra. Det blir spennende. Nå ser Nils A. Scholls minneløp. Vi går til V75-6, og der vi inne I bronsjedivisjonen. Vi har en strykning I 3, Dan Mølgaard. Hvem har vi mest tro på her? Custom Ra ser ut til å bli ganske så stor favoritt. Jeg ser han stor favoritt akkurat nå. Custom Ra en 70% når vi spiller inn dette her, og det meget. Det synes jeg alt for mye. Alt for meget. Ja, det alt for meget, det må vi kunne si. Nummer 1, Rønnerdal. Hvis den holder opp teten, da skjønner jeg ikke at den skal ta på det løpet her. Burde ha en kjempesjanse til å vinne. Ble kjørt veldig passivt av Lars Tore Hauge forrige søndag, men det var jo med tanke på at hesten skal starte I dette V75-løpet. Fløy styggfort mot mål Rønnerdal, så klarer han å holde opp teten, så burde det være en bra mulighet til å lede hele veien, selv om han står ganske tøft inne grunnlagsmessig. Bold Little Drummer, bra hest som ble tredje på Klosskogen sist etter å ha gått I andre spor hele veien. Det var en ordentlig solid innsats, og så
er det andre bra hester i løpet som King D'Eslo, som har et veldig fint toppnivå og egentlig møter veldig, veldig riktig motstand i dette løpet, og sto jo 20 meter bak Rønnerdal i det V75-løpet han gikk og vant på Forus, så det er en del poenger å ta av i løpet, men per nå så er Custom Mass alt for stor favoritt i mine øyne, men det er klart han kan vinne løpet. Og oppstå på Rønnerdal, som du tror vinner om det løser seg fra spor 1 og går i trav. Ja, jeg synes han så såpass bra ut sist at han burde ha en bra mulighet om teten holdes, men se også opp for Sju King D'Eslo, ja. han har et fint løp på papiret. Bra. Finalen igjen å løse grunnkøppen for kaldblåshester. De skal starte fra tre forskjellige distanser. Hva tenker vi her? Der ser det ut til å bli ganske jevnspilt. Guffen en del betrodd, og Sven Øko fra 40 meter. Hva tenker du? Ja, dette ikke noe enkelt løp å finne ut av, så man må prøve å spare noen kryss til siste avdelingen her. Altså. Det ikke enkelt. Sven Øko har bra toppnivå, men han var ikke som best i sine to siste starter i mars. Fått en liten måned på seg etter det. Leverer han det han gjorde i øverste raden på Sørlandet og Forus de to gangene på rad der, så har han en mulighet til å vinne Ole Guffen. Det en hest jeg liker veldig godt. Nå har han tatt to på rappen, og han virker til å ha mer inne, så det blir min knappe favoritt i løpet. Jeg kan gå ned på djup her, for da vil jeg varsle for nummer 15, Stjernedag. Han kom ut etter lang pause sist, og gikk veldig, veldig bra til slutt Stjernedag, så jeg likte inntrykket på han da, så han skal man se litt opp for. Selv om han står vanskelig til på 40 meter tillegg, så synes jeg det bor mye i den hesten, og årstebyen, den synes jeg var veldig, veldig fin. Vinneres det. 14 seier på 48 forsøk. Ja, jeg synes han er lite spilt akkurat nå. 3%, så det vil jeg tro blir en trendhest lørdag. Det blir det i hvert fall for meg. Han skal ganske høyt opp på ranken min. Ja, spennende. Fine løp i Bergen og guldjackpot i spillet. 20.00 er innleverings- eller V75-1-start. Hva er det aller beste banker-alternativet som du ser eventuelt den mest spennende luringen? Ja, for de som har hørt på nå, så skjønner de at det ikke blir enkelt for meg å finne en alenestrek, for jeg har lyst til å gardere begge de to storfavorittene, Ada Øko og Customer As, akkurat nå, så kan fort lande ned på Ramstad-balder, hvis det positive ting fra Oppheim der, nå rett før start i morgen, og at varmingen ser fin ut, så tror jeg faktisk jeg kommer til å gå på han, for jeg har hørt han har trent veldig solid i forkant av sin årsdebut. Ja, det blir spennende å se Ramstad-balder igjen, og alt ser du her på kanalen V75 1. I gang da, 20.00.